grundleggjande det. Kunne vi ståle på det som Gud har sagt, det som han har givet oss? Kunne vi ståle på det som Bibelen sier? Åpenberingen 20:9. Og tar fauronian av brøyd gjerrarinnar. Tar fauronian av brøyd gjerrarinnar. Brøyd gjerrarinnar. Brøyd gjerrarinnar. Gjør en så brøy. Grundordet her platå. Det en vui plata. Akkurat som en borplata. Det året. Og det var tøyt til brøyt. Det er nekka som strekt ut. Men året merker også en brøyt. For ja. Og tar som ikke vil at sikva Guds året, tar gjør alt bare til allegorist. Det er ikke allegorist. Brøyt er brøyt. Jobb 38. Jobb 36. Vi Guds andadrotte veru frost give, og brøyten av vøtnenen veru trångt Brøyten av vøtnenen. At det egentlig havet. Havet her en brøyt. Ikke bare en langt, men en brøyt. Tog jeg til flatt. Det er Herren som taler. Herren var ikke at han skapt, og han mener det som han sier, og han sier ikke bare at det er fall. Det skal ikke tøyast, og det er ikke så sånn hoksa man ta, og nå vet vi bedre. Når Herren var ikke hva han skapte, og til han som talar her, og til å beskriva nyer her, heter Guds høylaja år. Det forteller det her. Jobb 38. Hevur tu vi honom brøtt ut loftet, som sterkt, og som et bratt skåjeglær. Bratt, det må ikke smelta. Skåjeglær spegl. Nere i Nord-Afrika har de funnet ut i øyemarskene 100 tons. 100 tons, ikke bare sinter, men 100 tons. Jeg sier at 100 tons av glaset, som det finnes det i petten her, men som ikke kan sammenluknes med nekk annet glas av hjørnet, tog at det av en sterkere konsistense. Alt annet glas smelter til du hittat opp til 600 grader eller et eller annet såret. Men det her skal hittas nekv mer opp. Og da vet ikke hva det er for nekv, det finnes anker erstand i hjørnet. Jeg vet hva det er til dotte ur kublen i vrakken. Loftet er et bratt ting, og det størst. Det er en styrke. Ja, og det er som et bratt skåjeglær, det er som et spegl. Det er fast. Så varst du det. Og hatt er altså fakta. Det er det. Jobb 8:34. Hver varst du ta i grundvøtler gjerrarinnar?
Jøren hever grundvødler. Hon planera. God planera, akkar som tar en bygger hus, ta planerar han. Legger nekka stein, legger nokre først ting her, at det skal standa. Vers 6. Og på hver du hennara grunnvødler fester, eller hver leie hennara hoddenstein. Det det samme her. Vers 11. Og sier hiertil skal du komme, og her skulle du nær stolt og altur være steggeir. Skjeggveren hever et marsk. Hver er det? Antarktika, som en høvur ringur, som heldur öllun høvun gjæraren inne. Skjeggvanner av jørene ui lukka som en staurun kære. Og så forstiller du til at det er rundt, endelig rundt og utanfyr og under. Det er det slett ikke. Det er ikke endelig rundt nekastane. Vi er inne i en innelukkaven systemet, innelukkaven kjerve. Det er flatt her, og det er en kobel iver okken. Det er det. Du kan skalla med bøttan i skuitjata. Jeg vet hva det tar seg om. Så er det jøren. Fra vers Jobb 8:13, at hun måtte teka hald av endun gjærarinnar, at henne vondu måtte være rister ut ur henne. Hon, jøren, være brøtt som et løyr til innsikle, og tar standa som et klæje. Hon være brøtt som et løyr til innsikle. Du forstår at det er en innsiklesring. Han er rundur, og du truster han nyer av voks. Og så kommer formar her, og så avloppet til for rundan om, og til skapar en sånn høvd åttast. Men inni oi er det flatt, og her er onkur skap som er kjalt innsiklet. Hon vil brøtt som løyr til innsiklet. Innsiklet kommer nyra, og stemplar til nyer, og så er avlopp rundan om. Og tar standa som er klæje. Hver tar, formar gjærarinnar, fjøtlen og alt det her, stendur som er klæje. Det er altså det som Guds ord sier. Hever du fæta gjærarinnar brøyt? Vers 18. Kun gjer om du vorst det. Jøren hever eina brøyt. Ta det er en brøyt, så er det herfra og her i vår tid, etter brøyten. Og langten, så er det her. Vi lauste oppenberingen 20 på en til Johanne. Nian av brøyt gjæraren her. Jobb 11:9. Jobb 11:9, tess mat er langre enn jøren, og brøytre enn skjeggvoren. Ja, men jøren, det vil si, ja, men skjeggvoren og jøren, det er ått. Det vil si at jøren hever en brøyt og en langt, x og y. Her har du tver dimensjoner. Ja, men det er flatt. X og y er nekka flatt nekka. Du måste hava x, y og z for at hava rundt. Ja, men vi hava rundt, men det er av en gulv. Av en større platå. Som hever en langt og en brøyt.
og jøren hever sunni ytst og enda mørsk. Og ungen hever nekrande flåi iver Antarktis. Ungen hever flåi fra Sur-Amerika rundt om Antarktis og opp til Afrika. Og det var omgang gjørst. Og til en grunn for hvor Antarktika lukka. Ja, men den globala elitan har lukka det. Til dette må ikke komme ut. Dette må ikke vitast. Gjerninger apostlene 8:8, men de skulle få kraft etter at halvdje anden kom på at de kunne, og de skulle være med vittner bæg i Jerusalem, og i atlar Judea og i Samario, og at ytsta parste gjæraren der. Ytsta. Tar til ferien så lengt ut, etter ytsta marsk. Du slipper ikke langer. Ja, men du slipper alltid langer hvis du gjør den i en bølter. Nei, men hon hever så inn i ytsta marsk. Du kan ikke fære langer. Hvor til hun ender her? Vi tar bare en pål til midt av hjørnet. Iver henne Polaris. Det det som Bibelen kallar for ytsta norrur. Ytst i norrur. Så var til ut etter. Alla stedene. Og først du så etter nå lengt, så kommer du til en uisring som du kanst. Sikler du rundt her, så tenker det 4 år, og du sikler 4 for så lengt som du vant deg til skulde. Hikker du på en globus, så ser du her, her er et kontinent under her. Men til lukka. Han slipper inn her. Og til skulde, du ser man best ved andre kontinent, og hatt det her, skulle man kunne silt rundt om på et år, men det er ikke 4 år sikler rundt om. Og 3000 kilometer sikler rundt om. Skulle slett ikke være så lengt, skulle ikke være mer enn 20.000. Eller menn det 15.000, men det 30.000. Det åttast av hjørene. Og all sigling og flygving og sånne gjerarholv passer slett ikke. Du silt et døgn som at du stittlast. Du har noe slupper i. Du at her passer han ikke. Tingene passer bare av nårere gjerarholv. Så fer man inn til min navn kampstedet. Her og snakker vi selv om skolalæreren. Og hikk her, fantastisk, det har sagt hvordan flott gjør den Så har vi en allmektig globus her på. Vi hikker bare. Vi hikker på den mannen. Det gøyast. Det skolalæreren. Og alt bukka for noen. Høgt lærtur og dosvel snakke og fittur, frintlig og alt det her. Men blåstur. Og heit det som jeg skulle hitte på og halde det sånn det verløkene, sånn det slett ikke. Hatt lign nummer 8 som koppar ødlene høtte, så du begynner du ved lign. Darwinismo og globus. Så har du langt og skrikt. Føtafest undan ødlene, og alt kommer litt, og alt bygger av lign. Fast du hese tingene på plass. Sparskar du darwinismo til helvedes, og sparskar du globus til helvedes. Og vars til at vi skapt, og gjør henne fløt, og henne er sånn mørk, og vi bygger inn i en innlokkende system. Fast du det suttja til. Så er vevn for mannattene. Så først du folk som innsuttet her. Det noen kanaler som jeg hukte etter 5-6 år. Her og i totaler ateister jeg har sett her,
Og finnes det vite at det stender i Bibelen, og du tar det for at det var elskere av Bibelen som jeg ikke hadde. Men hever du rett og vite hva, og det en elite av hjørnet som har skrikt sannløkken fra oss, men sannløkken stender i sin gamle bøk, og så har det fyllt vi, og så det akkurat som at det kommer et paradigmeskifte. At lignen for öll ut. Og hvert nu sannløkken? Guds ord. Det atlant være sannløkken, og sannløkken enn. Ta kommer en djupt gengande omvending fra sannløyga fra lign til sannløyga. Grunnleggjande. Som Herren sier vi Paulus sier det, at han var kallet til at få folk til å vende fra lign til sannløyga, fra myrskre til ljus. Gå hjelp meg å finne det, Herre. Jeg har farvet så lytt i Bibelen her. Jo, her sendt det. Gjerningar apostlene 26:8, at opplete eiutorra og at venda tøymen fra myrskre til ljus, fra valde satans et gode. Satan ein liknare. Og hver betre at tøl allan heimen enn vi er knuita politiska valde til lærdomen, til opplysning, til tøyndastånaner, til halseverkje, knyta det alt saman og gjøre det politisk og styre øtlun vi valgte. Ja, men så blir det så eller stigmatisera og demonisera av samfunnet hvis du mener noe annet. Du vil bardur på plass av øtlun. Du vil flentur rett. Og hvert hålet til, ja, men det kan man ikke. Og så videre. Hæ? Forstår du? Og Bibelen sier til at Timotheus sier at menneskene og sørste tog skulle gjøres, men tølere, andre menn skulle gjøres verre og verre og sørste tog. Og skulle vittløye og være vittløye til sjølver. Og djauret har det kommer opp, det skal tøle atlan heimen til å tilbya drekan. Antikrist skal tøle antikrist og svika profeteren. Det er djaursens system skal tøle atlan heimen, vittløyan. Og det vil alt knytt saman hvert, kjeiping og seljing, og tilbyan, og alt det høyla vil knytt saman i eit system. Tøy det såleis at vakna du totalt, og vær du flyttet fra myrskunnen til ljus og Guds ljus, vakna du fyrst ned 100%, og sart sannløykan, at det høyla alt ein lign ur enda og i annan. Ikke såleis at sannløygar og ting som kunne demonstrerast, visast at dette så, jeg tar det sånn visent. Men Satan hever her tidsi visent, og i det skal alt kvørst bokast på plass vi til at en doktor som fikk løn fra til allmenne i 4 år, han skriver en rikker om det her, og han ser en nyestøva til lærta mannen som er utbygging fra Harvard eller fra Oxford. Utbygging i Oxford. Flotteste en skole i England. Men det der atler. Det er så det Satan arbeider. Og hver ræver her, Jesu yttaner har lengst han inntidget seg her, har du læreståndene. Jesu yttaner. Som om neka som helst kan koppa Guds åre. Altså, hva du? Hva helt du vera?
og så kallar du det tryggvande, og fylgje vysind mer enn Guds åre, skamma de av den reivrende lorstende. Den reivrende lorstende. Herren slå at det kaltan. Eller i ödlen for å slå benka skilen ute. Angar respekt for det. Paulus, tar han argumenterar, så sier han her i Romerbrevnen 3:3. Til kvært det om sommer tro ikkje, skal torra vantrygg gjera Guds trygg utan virkne, Guds søyde fire. Ja, let det god vera sann åreian, men kvønn mann ein liknara. Let det god vera sann åreian, til han og hver mevor av gjør, legger ikke hver han kongur, forsete, hakste mevor her, hakste mevor der, her. Det angen som ryser opp om Guds år, og i verlagan, hva sannlagan vi vuker, fyrir tog som elskar sannlagan, men til at han tøler at han heimen, det må så være som det Men hvor skal du tølast vi? Hvor vil du det? Hvor leter du? Sjønvarp betøla det. Det er ikke rettskjekkaver. Og så heldig du som de fleste som sier at sjúrer lengstanfernet det av. Han religionsforvirraver. Så fast som nekrantøy. Og sier utan å blunka vi at jeg vet sannleggen om alt. Da jeg sier alt, så det ikke til at jeg vet alt. Ikke til at jeg bedt begavere enn ekkar. Men som jeg leser for der, og en fyrre video i det, fra Salme 119, at jeg har mer kunnløyga enn min lærere, og enn tar akkamlo. Hva var grunden? Tui at jeg grunnt i utunn året. Salme 119:25, og for elskje lautøyna, hon mun gruntan allan dagen. Tu, djøgnun tunne bå, hever gjørst med voisare enn munne futjendar. Voisare enn alt dette patje av begge fråskaparsettenon og tingenon, og kringvarpen, alt sammanlagt. Sjålten til så lart, og Void kan forklare, og fullt og i lærdomme. Til lærdommer, til kunnskaper hese heims, kunnløy hese heims, og til stund til evnokta god, ta de ferne heisen. Hva sånn visdom vi vuker. Og det egentlig tømt. Det skralltømt. Visar en min futsin der til at tøyr ever tjamer kvarjer. Når tøy ever tjamer kvarjer tunne på. Jeg har meire skil enn atler mine lærarar. Tøy at tunne vittnesborder min grundan. Han sier Guds vittnesborder, Guds bå, lærer han, vi har grunnt i det her, så, og bløva vi, så skilet du mer og mer, og eldsta bøk i Bibelen Jobbsbøk. Eldsta bøk i Bibelen Jobbsbøk. Den første er vera nyerskriva. Jeg skiljer mer enn hinner aggamlo. Jeg tror at jeg halde tunna forskrifter. Det alt vi Guds åra gjerra. Og lete kvann mann være en liknare, kvann skola lærare, kvann skola stjaura. Alt fråskapar seg til som det lete alle være liknare, det det der. Og man tar likvis, tar sier at det er vita, men det som tar grunnleggjande tryggva, og grunnleggjande lærte lign.
Darwin og globus tvær liknir. Og det det som alt kviler av. Teker du te borstur, så skramplar alt samalt. Og det så sannløyde som Bibelen sier? Det det. Leser du skapanar frasøgnena, så skapte Gud saulena av fjorda degi. Og tar seg saulena vera byrjanen, du varst saulen, og du varst alt kviler, og saulen midpunkten. Det er slett ikke. Gjøren Vi bygger ikke i en heliocentriskun systemet, vi bygger inn i en geocentriskun systemet. And we are not on a planet, we are on a plane. Plane. Du bort av en galve, og en vujum galve. Og hva er utanfor her, ta void ungen enn. God void. Det er ikke for å kunne vite. Vi kommer til en mur, en enda, vi kunne ikke være langere. Men atlar sækligar, rattar, matingar, vysa til at jøren pura fløt. Det kan du si om hva du vilt. Jeg legger ikke ut da. Jeg sier der at hun Og jeg sier der at du som tror Darwin og globus, du har svalt en sataniskare lign, som gjør til at hvis det første lign, hvis vi ikke kunne trykke av Bibelen fra byrjan av, så så heldur han ikke vattnet. Så kunne man helst ikke trykke av syndafallen, eller nøkron, eller syndaflauen, eller nøkron som stender i Bibelen. Ja, så hva skulle så frelsas fra? Hvis det syndafall ikke sannøyd, ja, men hva skulle så frelsas til? Jo, syndafall og alt det sannøyd. Og skaparna frasøgnen just, hente just så som skrivastender i Bibelen. Bibelen sånn fra permo til permo. Ur permo og i permo. Alt sammalt. Vi bygger inn i en staurun kære. Ja, men hva så, kan du så dette? Nei, det slett ikke snakke om. Vi sier at her vatten, og til lukka inn i en staurun rundt ikke. Og så lette God komme gjør, og alt komme opp ur vattnen. Det stender skrivet til sånne bedre. Vatten, når gjøren kom opp ur vattnet. Opp ur vattnet. Og så en allmektig kopel iver. Og om man får ta en kopelen østnevatten. Det er det som stender i Genesis 8:2. Og Salm 124 i østne. Til vatten som om for kvalve. Og ta i syndaflauen kom, så åpna I god ter slusen der, og ta vattnet kom ned i kære. Og så fylltes alt opp. Sjalt om for Everest. Det var alt under vattnet, et halvt år. Det passar. Jeg legger ikke ui at de kunne drepa meg. Men han der kommer å komme fram at sånne mævlen, som tutte King James Bibelen, han I rett I ødlun. Alt som han sier om sodomi til en reivrendelig. Nei, om homoseksualitet er en reivrendelig. Men det egentlig sodomi. Og om skapgjæreren her, hvor Bibelen han sanna, og god til varvåttarna, og at hon King James. Og om eliterna, samansvaringina, hon det egentlig en samansvaring I møte herran, og I møte Guds falske.
Og lærdommer sørste 500 år bygges av liggen. Liggen om man lærer av liggen. Og til kulmineres, nu vil det fastlast, nu vil det gjørst politisera og størst. Og du vil refsa for å tale med, ja, refsa meg så. Eller ikke skjøtta. Og til kommer så å få et system, og til vil fast størst, og gjerne avvisa tog. Og så kommer et avvis djaur, og antikrist kommer å råa. Og til systemet kommer at råa om alle hjørna, ikke langt enn 6 år. Så kommer Kristus å knusa det. Og så kommer det å komme i ljus, alt er høyla alt. Sannløsning om alt kommer å komme fram. Og det kommer å gjøre det mulig at det skal være en paradistilstand av hjørnet. Det må være til at lignen vil avdukke og blekke ut, og sannløsning om alle ting kommer å komme fram. Og ferie lignaren han kommer å være avvåknaver, og være så liten, og sannløsning kommer å råa. Således kommer Kristi rujtja råa. Og Kristus kommer personliga, likamliga, nere av hjørna, og kommer å sitta som konkur i Jerusalem. Det er sannolikt. Kom, Herre Jesus. Amen.